Hola. Hva er det? Velkommen, vil du se deg? Hva er det? Jeg visste ikke at du var her. Du er så dum, bro. Hva sa du ikke at du var her? Bro, hva skal jeg gjøre det? Gå og si den ting, bro. Allah, det er droppen min, ja. Ser dere her? E.Said, bro. Jeg har tatt Said, bro. Har du bare Said? Of course. Men sist kan det være han, M. Said. Ja, men nå er det different times. Wow, du er big boss. Du er eldre. Han er ikke eldre, hva? Nei, du er eldre. Jeg er eldre enn han med 50 mil. GG's. Here we go, here we go. Oh my god. Beautiful. Men like fin som helst, vi må egentlig løpe på film. Vi går på film her. Ok. Så blir det lang dag. Mikkel, du kan følge med, du kan sitte og... Kom, bli med! Men han klarer ikke å være så seriøst hvis jeg kommer. Wow, du tror det er så deilig, mann. Mikkel. Mikkel, du kan ikke snakke, bror. Kanskje vi må ut, kanskje det som... Ja, Mikkel, det der går ikke. Mikkel, det der går ikke. Jeg kan ikke se på hjulet. Ja, hold meg seriøst. Nå hold meg seriøst. Ok, hva er det, bror? Ok, hva er det, bror? Du må... Vent. Er det samme størrelse? Ja, det er samme størrelse. Bror, jeg er så takk for deg. Bro, fordi jeg er jern. Du er litt sånn... Du hopper i muskler, bror. Det går bra. Du kan det. Skjøy, en annen ting. Du må ikke så pisse. Hva? Bla, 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 man. Gi tilbake. Shout out. Boss. Oi, oi, oi. Velkommen hjem. Tusen takk, tusen takk. Hvor kjennes det? Bra, veldig bra. Jeg ser ikke det. Jeg gleder meg. Herlig. Jeg må takle Mikkel litt på trening. Det vil takle meg, of course. Han er litt pressende nå. Du blir da om ikke annet, eller? Ja, det blir da, 90%. Du skal løpe nå, ok? Det går bra. Jeg løper, bro. Jeg står og løper litt. Yes. Come on. Hey, come on, boys. Steady Eddie, da.
and we don't stop to play and kick long, long, long and just wait for them to attack. No chance. We continue. There's so much space, so much space. With the counter press also, we continue. And keep clocking, boys. It makes the game so much easier for everyone when you know you can just step, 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 because someone's behind you. Sunday, sometimes when you receive, try to play 1-2. Sunday, when you receive, try to play 1-2 touch, and then run. Because Uri goes all the time, or Santi is there. What is that? Come on. Best to enjoy. Nevne. Hvem er vi har i dagens navn som er mynta?
utenom meg selv selvfølgelig, men jeg tenker ja. Tongvik, legger oss som en myk. Det er 110 bekker. Du la vanlig 10 kilo for leg curl en gang. Jeg tar 110 bekker. Skjønner du? Det er sånn... Vi har ikke, ikke avfart noen huligens-treff, det er oss gutta i hvert fall. Nei, men hvis vi legger opp på deftene på offensivt døvar, nevner du Tango og Broholm. For å si sånn her, hva som skjer hvis vi skulle ha slåsset der, Broholm og Selnes stått foran og meldt skit. Hva tror du skjer i begge grunner? Så har de kommet imot oss, og så har de sprunget. Hva tror du skjer i begge grunner for det her da, når det kommer inn til krig? Jeg tror du er... Grønne æple? Tror du pakistansk æple? Jeg tror du går til pyse. Nei, det tror jeg ikke jeg. Jeg tror ikke jeg tror ikke jeg er frem der og slåss. Rassa har jeg stort på. Hva faen? Noe kan jeg visst når alt i dine bors. Ries for jam. Ellers så er jeg. Han pelmer jo bare ting på folk da. Han er jo reddare der. Nei, faen du reddare. Han pelmer ting. Hei, støkker! Hva da? DJ. Jeg kan se for meg. Men jeg vet, nei, jeg har han, han kaktusbord fra Tiller, og han seriøsborg Selnes, han, de står der, faen, stygg du av deg! Hva er det, Anders? Jeg gjemte seg av gudas. I Amsterdam, det. God tur. Nå har jeg den med viktig møtdagen. Ja. Jeg kjører hersketeknikken, vi snakker om. Har noe på mobil. Snakket om, jeg satt på lydløs. Så ikke helt, så. Nei, du skyldte deg å ta opp før, og la oss noe snakke i telefonen. Jeg sa jo at jeg skal være viktig møte! Det er hersketeknikk! Det er faen, jeg kjøper deg en nytt setting. Det er hersketeknikk igjen! Fy faen, ass! Nei, du driver med mye sånn her piss. Mye sånn hersketeknikk, ja. Ja. Nei, nå er det noen glad at jeg skal sitte her på. Du skal på møte, da! Jeg så på klokka. Tilgjøres. Først så hadde du på lille, og så så på klokka. Det var muffet, sier jeg. Gjør meg skal si noe. Nei. Så tar du fang. Kippe sier på meg. Tre ord på en uke. Thank you.
Får vi bare få med oss å spille? Nå må vi ta meg tørre å holde i ball, altså. Hei, nå kan vi ikke slutte å spille hvis vi gir bort ballen her, så får de bare angripe og angripe. Vi er nødt til å ha balla. Når vi vinner ballen, så må vi holde inn. Når han vinner av ballen, så er det en back. Ikke stenge av backen. Kom inn, så lager vi trekant, så skal ikke mellom deg og Ulrik. Går den ned, så kommer jeg og Ulrik har den. Går den rundt, så tar du den. Hei, boys! Det er fucking gang nå, hei! Han kommer inn her, han satt og låser seg selv. Kom her, kom her! Kom her! Rasmus roper litt, egentlig, det litt for mye. Du roper litt mye på mengen, men ellers så har det vært veldig hyggelig. Høvelig, jeg vet ikke hva det betyr, men... Det er bra. Det er bra. Oversett det på... Ta subtitle på. Det er det der da!
la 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 Ja, ja. Alle synes jeg. Of course, there is. I'm always gonna find something, huh? And is things in the first half we can press a little bit better, yeah. But we learn as well, and the opponent is good as well, huh? Is good as well. But you destroyed them 4-0. You checked all the boxes. Congratulations. Celebrate. Jeg skjøt ball i mål, så jeg kjente i ryggen. Å, har du den da, vet du? Ja, har du den? Har du fått den nå? Helt korrekt! Rasmussen! Oi, oi! Jeg har vondt i skuldra, vet du. Han har det i seg, jo! Samme er 60 år! Kom igjen, jeg! Jeg gikk ikke noen ting, dere! Hva? Hva er det skjer jeg for første gang hele tiden? Ja. Det er sånn mye mentalt. Du tror at du fortsatt. Hva er det å brenne, si? Lise Beate, du starter i mål. Ja, ok. Ja. Og gjør noe mot vask handskene for såpe. Så har vi vært enige om bak da. Stensås, Basma og Beate. Berit. Sorry. Hvem er Berit? Bra. Du har to... stasjonære. Jeg vil se det trenger fra når dere kjenner spillere. Ja, men det er overgangsvinduet. Ikke stengt inn, altså det er nye innhør. Roar og Heidi på midtene. Steffen, stasjonær på topp. Egentlig sånn som dere har vært. Vi treffer deg. Nå må vi komme og springe rundt deg. Ikke treffer deg, starta. Nå blir vi nye. Ikke oppsøk noen. Vi kommer til deg. Ibsens ripsbær og andre buskevekster. Kan du si ripsbær? Må du svarte? Mangler jo busker. Si med busker, da. Ibsens ripsbær, busker og andre buskevekster. Haha, ja, best ugepress! Holdt det! Hånda! Best ugepress og forever young, eller hva? Ibsens rips... Nei. Kom igjen! Nei, det går ikke. Jo, du får det. Ibsens ripsbær, busker... Åååå! Oh. Ok. Ibsens ripsberg. Nei. Du har jo ikke feil deg. Nei, men det bare sitter her, skjønner du. Det merker når du sitter. Ja. Det kommer. Ibsens ripsberg busker og andre beskrivelser. Ibsens ripsberg busker og andre beskrivelser. Luft sin er best. Feilig. Nei, det er ikke faen. 1-0. 1-0 til Sunde. To på rad. Han prøvde seg på noe i dag, når Lillestrøm lå inne. Bråstolt på fotteren. Ja. Se faen ikke denne din, heller. Jævlig bråstolt på fotteren. Tøffe seg.
same as always, guys. I'm here to fucking win this game, and I hope everyone agrees. The last two games, we throw a fucking good mentality, and we shock them from the start. We pressure from the first fucking minute, and that's the standard for the rest of the fucking game. Let's go out now, same fucking mentality, press from the first minute, and they will start to shake. Let's go, boys. Come on, come on! Come on! Mye spill. Få ta et skudd fra distanse hvis vi må. Gå inn bak, samme på denne siden, så at du starter den her, så går målen der, der, stamma, stamma, stamma. Og når han er oppnå touchen, så løper du ned. Der gjør det. Ok? Come on!
Jeg var, hvis de har gått inn for å slutte her. Vil du ha parasitt i, eller? Nei, for å legge meg, tenker jeg. Vi har vunnet tre på rad! Vi har vunnet tre på rad! Vi vant det, jeg tror det. De er jo eksperter. Ja, men det er sånn rart at det er dømt. Nei, det er sinnssykt. Hæ? Sinnssykt å ikke la det spillet mitt bare gå inn. Ditt, ja. Det er teknikkel over, altså bare jeg kommer litt ut der. Det er spratt hvis jeg tenkte den gikk over. Ja. Og så Emil da. Ellers. Tre på rad? Når var sist vi hadde tre på rad? Tavre. And then we have these days to prepare for a big, big, big game at home. And we are not done here. We want to have these 3 points against Molde as well. So this is the task for the next days, is to enjoy and recover and have a really, really good, motivated, focused training week like you have been to prepare for the game against Molde. But now let's celebrate. Come on, guys.